President, i dag har vi nok en debatt om våre viktigste og mest dyrebare, nemlig barna våre. Barnevernet er til for å sikre at alle barn som av ulike grunner trenger hjelp eller omsorg fra andre enn foreldrene og familien, en periode får en trygg og god oppvekst. Alle som bor i Norge skal være trygge på at barn har et hjelpeapparat som står parat til å yte hjelp raskt om behovet av ulike årsaker skulle komme. På den måten så er barnevernstjenestens evne og kapasitet til å utføre disse viktige oppgavene sentral. Det opereres med flere tall for hvor mange barn det er til enhver tid som står i kø for å få fosterhjemsplass. Problemet er, president, at ett barn i kø, det er ett barn for mye. Jeg er glad for at Kristelig Folkeparti tar opp denne viktige saken, som de har jobbet lenge med, og som de hadde et håp om å få et flertall for i denne sal. Høyre støtter alle de gode intensjonene i det forslaget som KrF legger frem, og jeg er også glad for at regjeringen setter pris på de initiativene som opposisjonen nå en tid har kommet med for å forbedre barnevernet, men registrerer at selv om vi alle jobber med å få et bedre barnevern, så gjør vi det da på litt ulike måter. Senest i dag kan vi lese i Aftenposten at statsråden nekter private aktører som driver fosterhjem å delta i anbudskonkurranser for å drifte fosterhjemmene. Når statsråden nekter da de private aktørene i å rekruttere fosterhjemsfamilier, så er det da samtidig vi vet at det er mange barn som står i kø for å få et hjem å bo i, som ikke har et hjem og en familie hvor de kan bo trygt og godt. Jeg skulle tro at regjeringen så på ulike initiativ og på ulike tiltak for å skaffe de her ungene et hjem. Men president, framfor å legge fokuset på å skaffe alle barna som trenger et godt og trygt fosterhjem, så ønsker da heller regjeringen å bruke denne saken til et ideologisk korstog mot private aktører. Det forundrer meg, president, at ikke regjeringen setter barn og hensynet til barnas beste i første rekke i disse spørsmålene. Høyre er opptatt av å sikre alle barn god hjelp i rett tid. Da er det avgjørende at vi har mange og varierte tilbud for å møte ungenes ulike behov. Derfor ber vi regjeringen om å sørge for å utnytte kapasiteten som finnes i private virksomheter, og med det skaffe fosterhjem til alle barn som trenger det. Jeg håper, president, at regjeringen kan sette hensynet til barnas beste foran mange av sine ideologiske prinsipper i arbeidet fremover med barnevernet. En annen utfordring for barnevernet er arbeidet med flerkulturelle barn. Det har vært fokusert på å øke kompetansen til dem som jobber i barnevernet med henhold til barn med flerkulturell bakgrunn. Det er også viktig å rekruttere fosterhjem og støttepersoner med flerkulturell bakgrunn i barnevernet for å sikre at disse barna får en rett til en hverdag mest mulig lik det familielivet de ellers ville ha hatt. Barns identitet og kulturelle bakgrunn er viktig å ivareta, og derfor har Høyre foreslått at man må i mye større grad rekruttere mennesker med flerkulturell bakgrunn for å møte barnas behov. Det er derfor trist, president, at heller ikke regjeringen ønsker å støtte dette forslaget, men stemmer det ned i dag. NRK kunne i påska melde om at 3000 av landets fosterbarn ikke har jevnlige samtaler med tilsynsføreren sin, sånn som de har krav på etter loven. I statsbudsjettet for 2011 så viser regjeringen til at det faktisk 11,5% av fosterhjemsbarna som ikke har tilsynsfører. Det er en utvikling som har holdt seg fra 2009. Det undrer meg at regjeringen ikke gjør mer for å endre på det her, men og jeg hadde også ønsket at man kunne ha støttet opposisjonen som står sammen om de her forslagene, framfor å hele tiden begrunne hvor den pågående evalueringen, hvor viktig hele tiden det er.
Jeg tar opp de forslagene som jeg refererer til.